Ma gimna che ho io in questo video, non posso dire. Perché i tuoi pezzi di carta, il canale di pezzi di carta, si sono piccini. Dai, dai, dai. Vuoi dire? Vuoi da caffè? Non so da caffè, no. E dai, ah. Ikke plass? Nei. Jo. Nei, sitte ute da. Jeg går ikke en krus mot her borte. Vi er jo kjempeheldige, for det regner ikke. Og her er det, her på flom er det jo eventyrlig pent, det er det. Terje Truls var jo her, vi så jo det på. Nei, men du sa det at vi, nei, denne turen skulle vi ikke tatt, sa du. Sa du ikke vi? Åh, negativen. Negativen. Men nå er du glad. Skulle vi ikke tatt, sa du. Sa du ikke vi? Åh, negativen. Negativen. Så er alt i orden. Nei. Nei, alt i orden, vet du. Nei. Båt som går ut her. Helt i retene, altså. Vi sa det i starten, det er mandag den 17. august i dag. 92. Har ikke du som flyttet deg over her? Jo. Pipen og kom bort! Jeg var kraske litt rundt i bergen, og den der vinden så unnvarig sliten. Og vi høfte av ryggen, og vi følte å gå sånn her. Vi sitter i hvert fall på et halvt torg her, og her skal det bli. Vi har fritidsuke, og det er flere og flere som begynner å trene på den måten som disse her skal vise om en liten øyeblikk. Ja, her ser vi. Det der klokka er syv. Snart syv. I dag, tirsdag, den 18. Og her ser vi da litt av bryggene. Vi har vært ute og spist middag. Ja, vi har vært ute og spist middag, og nå sitter vi her og går litt inn her. Sånn er det her. Sitter vi soler oss. Vondt og deilig.
Finlands høyestliggende stasjon, som er Finse. 1222 meter over havet. The current is now passing the highest situated station. Stønner er fri. Ja, stønner, vi skal ha underskast i stønner. Det er at vi egentlig er oppe, vi sitter og sitter bare på samme kommentier. Nå er vi da kommet ned fra Bergen og over fjellet og ned her, og nå er vi hos Gardiner og Pål Bjarne. Her har vi da litt av huset sett utenfra veien. Gardiner, så vi nå ser hvor vi havner da. Her er oppkjørselen her. Nå da! Det skjønner jeg. Se på de fantastiske lydene. Ja. Trærne. Ja. De furuene. Ja. Nå er vi på vei ned til grava. På grava til Elsa og Svein. Da er vi Aril. Ja. Vi kom hit. Aril, der har vi en sånn, ja, der har vi en. Det er en blomst. Ja, visst. Nå er vi på vei oppover fjellet. Det er høyt oppvalt. Det gir seg vel ikke før, så er det før vi kommer til topps, kanskje. Ja, her skal altså hytta ligge. Ja, på det området vi ser på her nå. For da skal vi drikke kaffe der borte. Du må over den der skigaren, den går helt rundt den. Du må gå over her, altså. Ja, hvis du ikke greier det, så kommer du bare lavere. Da får jeg luft til opp. Her skal vi da holde en kaffepause. Nå. Nå er kynen like godt her. Ja, her sitter vi da. Her sitter vi med kaffe nå. Det er jo alle tider, solen skinner, ja. Det er så flott og nydelig. Og Gardiner har kjøpt nydelige kaker og har god kaffe med seg. Ja, det er bare velstand. Hold sammen. Her sitter mor da. Ja. Ja, der sitter mor. Hun er så glad hver gang hun blitt filmet. Så, ja. Så må du ta bildet av den stokken der? Ja, det har jeg gjort den stokken der. Den har jeg tatt bildet av. Og der er jo skal hytta stå. Ja, og den skal altså stå her som vi sitter nå. Skal hytte til den? Ja, til den vi øver her, ja. Vi sitter ved en stor gang. Nå er det mye til å lukke opp for at vi skal komme inn og gjøre noen til ting her. Her? Ja. Ja, til Vegard, vet du. Så her har jeg hatt med onsdag og uten onsdag. Så får jeg litt kjære, litt tynnere, litt svære, ikke litt svære. Det er jo hatt her, luftige, gode, hvis du var snø. Du kan ikke lese, ikke noe da. Hei, hei på deg! Her kommer gubben selv, vet du, også. Ja, hyggelig å se dere. Hei, hei, hvorfor jeg synger en sang med min vei? Det var, jeg håper det er lys nok nå, så vi kan få et lite innblikk i... Ja, her er vi altså direkte inne fra det ærverdige vaffelselskapet. Det går mot hitten slutten her nå. Ja.
Kan jeg hende da? Du pynter og danderer. Dette her har man da fått av... Skal vi se, Johan og Annie. Oi! Både blomstene... Ja, titt på meg et øyeblikk da, for jeg sier det. Så her ser vi, dette er 75-årsdagen min. I dag er den 17. oktober. Og det lørdag. Og i følge dagen min, hvis det er utenfor, Sånn, det er fin da. Ja, den er fredelig. Jøye meg. Den her er ikke farlig. Er det ikke det? Nei, da kan du filme hytta. Da skal vi se naturen rundt her, og så kommer vi bort på hytta her.
Synes du kombinasjonen er så nydelig at... Ja, du likte den? Ja, ja, verden. Med svart og rødt og hvitt. Ja, ja. Så flott da. Og fin innen her. Det er helt kjempefint her. Ja. Ja. Det er ikke bjørn, det vel? Det der er en skikkelig tyttebær, bjørn. Ja, det spørs deg et. Du ser jo det på den lua, vet du. Ja. Ja, nei. Hildre og raser, er den ikke fin? Hør du? Ja. Hør du sett? Det er en ordentlig bjørnunge, pass deg, han biter. Ja, vi er i vassfaret, vet du. Ja, genial. Det er noe bjørn her. Ja. Så... Hei. Han bløffet jo på størrelsen også, han kameraten. Ulle? Ja, da. Asse. Oi, asse. Der tar de vannet, ser du. Åja. Der tar de vannet, fattig. Jaha, det er borte, ja. Ja. I økende grad vil det satt opp urealistiske kvoter for hvor mange som skulle tatt i fanget og drepes. The agency was lying in one case, and all these murders were going on in another case. And that this is my ideological house of cards is crumbling, wholly as head of court, you know, to the province. And he sat there with his notebook saying, well, visst, men du ikke noe du skal... Train, and a motorcycle. And that's a lethal combination. When Johnny Airpan first started thinking about this stunt, he knew it could be a dangerous proposition. The most important part of the concept is finding the perfect train. He found what he's looking for in the Great Northwest, 60 miles east of Portland, under the shadow of magnificent manhood. Johnny Airpan discovered a train that was fast enough, on the track, correct shape, piloted by an engineer. He experienced to handle this unprecedented challenge. Bob Sherdenlieb. So this is the place, huh, Bob? Yeah, that's the one we wanted to show you. Got the side here, you got quite a bit of room. Range pretty good, curve pretty good, should be pretty safe. What Johnny was searching for was a section of the track that curved enough to allow proper placement of his landing range. The stunt is going to be constructed like this. I'm going to be at a start point. When the train will be coming head-on toward me. I'll give a signal from Fabian, the crew chief, as to when to go. When I leave the ramp, I'll fly directly above the train and land beyond it, just on the outside of the curve in the railroad tracks. With every jump, there are a few circumstances that make it unique, and I concentrate primarily on, first, my speed, then ramp alignment, then technique. If I have all those together, the jump will go flawlessly. Of course, in this situation, you've got a train coming head-on to consider, so hopefully you'll be thinking the same way. That tape was shot last week, so you can imagine how much work has been going on since then, and it's still going on. You see behind me cleaning up the remains of the test ramp. This is going to take a while, so I'm going to turn it back to you and Reno. And for all our stuntmen, strict safety precautions are the rule and not the exception. None of the spectacular stunts are attempted until every conceivable problem is explored and its solution rehearsed. Got it? Good.